Elinor her igjen. Nå er det på tide med den Single Seed Challengen for 2021. Det endte opp med at jeg fant et frø som det viste seg skulle bløtlegges. Så da begynner vi med det. Jeg skal satse på en... Her står Roselle Red på framsiden, så står det Red Roselle på baksiden. Disse kjøpte jo jeg da jeg hadde Baker Creek til i 2019, tror jeg da. Og så dyrker jeg de vel, og de spirer vel, og så ble det vel aldri noe mer av de. Så nå skal jeg i alle fall se om jeg får det her til. Jeg har en tendens til å ville dyrke ting jeg spiser. Og det her er jo både dekorativ og spiselig, eller man kan lage te og forskjellig av det. Har jeg lest. Men det er jo en hibiskusplante, så den er jo ikke beregnet til vårt klima. Jeg må bare velge meg et frø. Det blir det. Så skal den bløtlegges i 4 til 6 timer, hva det stod? Ja. Siden det er en hibiskus, så er det jo greit å ta litt hensyn. 67 grader nord, eller hvor nå jeg bor, det er vel ikke det samme som. Jeg har fått vann i den. Jeg har et frø her. Oi da, jeg klarer å vise dere frø. Litt artige frø. De ser ut som små båter. Skal du se? Ja, kanskje. Oppi her. Boink. Skal det få ligge og... Klokka er nå 2:30. Da prøver jeg å gå ned i kveld. Jeg har 4 timer å holde. Får se kanskje det blir. Men da er jeg i gang med Single Seed Challengen. Det blir veldig gøy å se. Og kanskje jeg skal ha flere av de her uansett. For hvis jeg skal lage te, så trenger jeg jo mer enn en plante. Hvis jeg ikke får en så tørr sommer som i fjor, da vil han trives. Vi ses i kjelleren etterpå. Da er vi kommet ned i dyrkekjelleren. Jeg har tatt opp det lille frøet. Jeg synes ikke jeg ser noe forskjell. Jeg har nå ligget bløtt i 4,5 timer. 4,5 timer, ja. Så nå putter jeg det bare oppi her. Lukk. Kanskje det ble for dypt. Det er i hvert fall for kaldt her nede. Det har jeg funnet ut. Den her var litt stor. Jeg tenker jeg tar den. Nå tenker jeg at jeg rett og slett bare skal lage et lite drivhus til den. Så skal jeg sette den oppe på badet. Hvor er lappen? Jeg hadde laget ferdig en der. Jeg har bare skrevet en forkortelse SSC21 på den siden, og så har jeg skrevet Red Roselle her. Så kan vi klare å lure den oppi sånn, ja. Den her tar jeg med meg opp på badet, for jeg innbiller meg at en hibiskus vil ha det varmt. Ikke glem den, Elinor. Nei, jeg skal prøve. Ja, det var den Single Seed Challengen. Jeg oppfordrer alle til å være med på en sånn Single Seed Challenge, for som oftest så bruker vi jo bare, sånn som jeg har gjort med paprikaen og chilien. Da har jeg jo sådd mange frø i hver holder. Vi kan ta en titt på de mens jeg prater om det. Her har jeg bananapepper for eksempel. Ikke sikker på hvor mange frø jeg sådde, men jeg ser at jeg har 8, 3, 4, 5, 6, 7, 8, flink å telle. 8 frø som har spiret. Det kan hende jeg la 12 oppi her uten at jeg egentlig tenkte over det. For det er som oftest sånn vi gjør. Mens med en Single Seed Challenge så har vi jo ett frø som vi velger ut, og så følger vi bare det frøet isolert sett, og ser om det skjer noe spennende eller ikke spennende. Men jeg synes det er spennende. Så jeg har bananapepper, jeg har jalapeno. Jeg vet ikke hvorfor jeg absolutt skal kalle det for det, for vi snakker ikke spansk dette lenge, men jeg liker at det er noe å si det på. Så har jeg Anaheim. Jeg har Anaheim av mine egne frø fra 18. Og jeg bruker å ta av de her som ikke. De begynner å bli ganske store og fine. De har begynt å få mange blad. Denne jorda til disse plantene på dette brettet har jeg sterilisert i forkant. Og så har jeg en annen heim som jeg er litt usikker på. Bare skrevet spørsmålstegn. Her kommer 2 mulig, den tredje kommer opp her. Det er fra de fra 2020 plantene.
For det som skjedde, en av de mange tingene som skjedde i fjor, var at for de som har fulgt med, så vet dere at jeg laget et humlebo. Det setter jeg på utsiden av drivhuset. Riktig nok vokste veldig mye høyt gress der, så det kan hende det var en dum plass. Det flyttet i alle fall aldri noe humle inn der, men de flyttet inn i selve drivhuset. I de her beddene jeg har på gulvet. Der drev jeg og heiv det jeg kaller hønsehøy. Og så jeg får det i bunnen da. Det synes jeg var helt ok. Humle er bare kos. Det er jo liksom stikkeinsektenes panda på en måte. Veps og bie er liksom uglesett, særlig veps. Jeg er livredd veps. Men jeg var i alle fall borte en uke. Kom tilbake, da hadde vi hatt det veldig varmt og tørt, så drivhuset stod jo åpent hele tiden, men jeg hadde ikke fått noen til å vanne for meg. Jeg kunne fått folk til å følge med hønen. Så skulle jeg inn og vanne der, og jeg gikk da innerst i drivhuset og stod og vannet der. Jeg husker ikke om jeg hadde vannet meg vei først langs de her bedene. Og stod jeg til og med og pratet i telefon på høyttaler. Jeg var veldig obs på den der personen jeg pratet med mens jeg drev og vannet, og syntes det her var veldig koselig å komme tilbake. Det skal jo sies at det var kveld, og her i Nord-Norge så er det jo lyst hele døgnet når det er sommer. Til gjengjeld har vi ingen sol midt på vinteren, for da er den under horisonten. Men nok om det. Jeg stod der, så hørte jeg strømminga bak meg, det er jeg vant til. Humlene har bodd lenge i der, og biene står rett utfor, så det var ikke noe spesielt. Men så økte de frekvensen, de gikk opp en lyd. Det var ikke sånn det høres ut, altså, men det var sånn jeg oppfattet. Jeg hørte liksom at, oi, nå er det noen som er sur på meg. Så jeg snudde meg rundt og ser, jeg vet ikke, 25 pluss minus humle. Og de fløy sånn her igjen, sånn må de lage en vegg. Rett utifra der, på gulvet hadde de det her boet sitt. Så laget de en hel vegg med humle, så surret frem og tilbake. Så fikk jeg litt panikk, det må sies. Så jeg tok med telefonen og ba vedkommende om å holde seg der, sånn at jeg hadde noen å prate med, for nå ble jeg kjemperedd. I ettertid så tenker jeg, kan hende at telefonen ikke var det klokeste med tanke på stråling. Kanskje det tirret dem mer. Men jeg kom i alle fall ut av drivhuset. 2 meter. 2 meter. Der fikk jeg et stekk. Helt inn under trusekanten. Og så blir jeg veldig redd, for jeg vet at jeg reagerer fryktelig på vepsestekk og kan gå nesten i sjokk. Så den erfaringen gjør jo at man går fortere tilbake til den tilstanden hvis man forventer det. Og det kjentes veldig ut som om brodden satt i igjen. Jeg prøvde å fjerne den lenge, mens jeg sprang som en tegneseriefigur ned til huset. Og krampholdt i telefonen. Kanskje jeg kastet telefonen ifra meg. Jeg klarer ikke helt å huske det. Det er litt et mørkt kapittel i mitt liv. Jeg kom i alle fall inn, jeg smurte på tea tree oil, for det er vidundermedisin for så vidt. Og det gikk ganske bra, men hver gang jeg nærmet meg og gikk inn i drivhuset de dagene etterpå, så merket jeg at de var sur. Så jeg torde aldri gå inn der og gjøre det jeg skulle med plantene. Så alle tomatene de fikk bare stå. Det var de som stod i lammen der som de har bol. Og alt av chili og paprika stod jo der. Det var ikke til å tale om. Jeg prøvde jo et par dager å gå inn med dobbel birukterdrakt og vannet, men den frykten jeg gikk med for å bli stukket igjen. For det gikk noen dager før jeg klarte å sitte ordentlig, for å si det på den måten. Men utover det så gikk det jo bra. Så da måtte jeg jo da hive ut plantene, prøve å berge noen planter. De kunne ikke stå der og stekes i hjel. Så derfor forsvant en del lapper, og ting ble ikke ferdig modne. Så når jeg til slutt måtte ta det inn på høsten, ta det inn i huset,
Så varte det ikke så lenge før alt hadde fått lus. Det jo en klassiker når det gjelder både chili og paprika. Jeg vet søren hvorfor de så veldig attraktive for bladlus. Men dermed så hadde jeg en del planter som jeg ikke var sikker på hva var. Så den ene Anaheimen den ene, som jeg tror en Anaheim. Og så det da den her franske som jeg ikke kan uttale. Som jeg tror ikke har skjedd noen ting, og som jeg sådde på nytt. Og ja, sannelig, der har det begynt å spire. Paprika jo en lyskrone. Så klarer du å se der. Litt oppi her en plass. Ja, da skal jeg notere meg det i boka. De har begynt å spire. Da trenger jeg ikke å ta det ut på badet igjen. Så da har jeg 2 sorter paprika. Det så ut som den oransje. Sannsynligvis det den. Men jeg tør ikke å si at det den. Jeg har bare isolert den og laget en lapp at jeg håper det den. Så det de 2 svindyre, av de 4 frøene som var i pakken, så det 2 som har levd til nå. De ble sådd 7. januar. De sådde en uke etter chilien. Snacking purple heter de. Det skal være noen sånne små lille paprika. De sikkert ikke spesielt gode, men de jo dekorative. Jeg tror ikke jeg vil si de verdt prisen. For 70 norske kroner for paprika. Fryktelig paprika du skal kjøpe i løpet av et år. For at det skal lønne seg, og jeg får ikke nok paprika til et år. Det gjør jeg ikke. Og når jeg prater meg litt bort her, jeg har også jalapeno og en sterk liten sak. Og så har jeg løk. Og så tenkte jeg skulle redusere i år. Men når jeg ser på løken nå, tenker jeg, nei, men herrens navn, det da vel ingen vits i å ha så lite løk. Så jeg må jo også, kanskje resten av pakken, i hvert fall mye mer. Jeg har rødløk og gulløk. Så har jeg noen få, også kjøpt i år, for jeg har vært fri lenge. Purreløk. Jeg har ikke ordene i dag. Det 3 celler med i dag har jeg ikke ordene. Black Beauty, hva du? Aubergine. Det vel problemet, jeg får aldri til aubergine. Men jeg så de, for jeg har jo frø. Det brettet sterilisert, mens det her brettet, se i lag med. Wow, de var tunge. Her har jeg ikke sterilisert jorda. Så her kommer det opp en masse rare greier. Skal vi se, hva skal jeg vise dere på den her? Jeg kan vise her. Dette skal være sitronmelisse. De her små plantene som du ser her. Der tror jeg du ser det. Kommer opp i alle potten. Så det et byggress eller en sommerblomst eller... Jeg vet ikke hva det men det i alle fall ikke det jeg har sådd. For her ser jeg innimellom... Nei, her... Jo, kanskje en sitronmelisse som har grodd. Og den her som for eksempel skal være dill. Jeg ser at det kommer opp en dill der, men ingen dill som ser sånn her ut. Så de egentlig bare å fjerne. Så hiver jeg de til tørkings. Og så kommer de tilbake i jorda. Og samme her. Her jo oregano, ja. Her det jo, nå har jeg allerede fjernet de her små plantene, for her kommer det nemlig opp sånne små blomsterfluer. Kommer det opp noen sånne søte, bitte små, hvis du klarer å oppfatte det. Så det fordelen med at man har dyrket det før og vet sånn cirka hvordan plantene skal se ut. Ja, her har vi timian. Ja, det har begynt å vokse noe timian. Men ja, kjenner igjen de her. Det er ikke det jeg skal ha. Men nå vi litt lenger ute i sesongen, så da tenker jeg at det går greit å bare la jorda være som den er. Så får den bli her mye, og jeg vet ikke hva. Det der ser mistenkelig ut som potet. Den skal få stå. Potet oppi persillen. Ja, ja. Så her litt urter. Sitronmelisse, persille, kamille, tysk kamille, dill, oregano. Så har jeg vinterportulakk.
Og så har jeg disse to med vintersalat. Det som vekster her kun det her som jeg ikke vet hva er. Jeg litt nysgjerrig, så jeg tror jeg skal la de her. Men i kamillen vil jeg ikke ha de. Oppe der. Disse to har jeg ikke stått i enda, og likevel spirer de ting her. Så det, ja, sånn er det når man gjenbruker jord, for det er det jeg gjør. Og det burde alle gjøre. Så jeg bare siler den litt fint, finere enn det jeg gjør ute i drivhuset. Og så blander jeg i litt perlitt. Eller vermikulitt. Så på de her så ser dere at jeg har strødd vermikulitt på toppen. Der, ja. Det er fordi de plantene, jeg skal holde de fuktig. Her er jo stemorsplantene her er jo kommet veldig godt i gang. Så jeg skal vanne de litt mer, jeg kjenner den var litt lett. Så det var det jeg skulle si om det som er så til nå. Bare sånn litt i fart, og forklare litt om humlene. Dermed så fikk jeg ingen tomater i fjor. Jeg fikk litt grann chili og paprika jeg tok inn. Men jeg vet ikke hva som var hva. Men ikke en eneste tomat. Det var litt rart. Men det vil ikke modnes. Det ble for tørt når jeg ikke klarte å vanne. Og nå vår herre ikke vil gjøre det heller. Når det ikke kunne regne på et ordentlig vis. Sånn som jeg er vant til å gjøre her om sommeren. Jeg klager vel egentlig ikke på at vi hadde fint vær, men jeg tar litt tilbake. Vi trenger litt mer lys. Sånn her. Sånn. Jeg synes det er veldig greit å vanne med denne dusjflaska for å få spredd vannet litt mer. Og fordi at da får plantene litt juling. Og det blir sterkt. Kan hende det være noe jeg tror. Men det er i alle fall det jeg gjør. Så, det var en liten kjapp oppdatering. Nå er det snart slutt for strøm på min telefon. Jeg håper jo alt har blitt med. Så vanner vi videre på ugresset her. Se om jeg får sådd. Jeg skal så litt blomster, sånne blomster her. Ja, det var det jeg hadde for i dag. Så jeg prøver å få det her over på PC, gå gjennom det, lage tekst, sånn at de som ikke snakker norsk får med seg hva jeg prater om, hvis de er interessert. Ha det!